Nei, jeg har jo sex med Bettina der inne, så det blir morsomt. Meg og Bettina, vi endte jo opp som partnere, og da skjedde det bare koste første dagen, og det var god stemning. Neste dag så var det fest, og det var fort lett å slippe seg selv litt ekstra løs da. Og ble det cleaning, så ble vi egentlig bare enige om at det var å ta det til bungalowen. Kose gang! Mamma vet at det kunne skje. Det er ikke noe, kommer ikke til noen bombefond, tror jeg, så... Så du vil ikke unnskylde til mamma i kamera? Hei, mamma. Jeg tror det går helt fint, jo ikke det?